stjernespekket jul. Voknemaks, det er julemorgen. Se alle dine favoritter på Nickelodeon. Finn plassene deres alle sammen. Det blir jul i år også. Ingen er så flink til å sitte og se på at andre jobber som vår, Timmy. God jul, alle sammen. Da kan alle komme opp og smake på julen. Var det noen som sa jul her? Hvorfor sånn synging? Jeg synger og sånn. Kom ned hit, Sivsovre, det er julemorgen! Noen ganger føler alle seg små. Det er helt greit, så lenge det ikke hindrer deg å gjøre store ting. Wow, nå føles det virkelig som det er jul. God jul, kjære venner! Å, hos, smelter på deg du, da! Jeg vet jo ikke før du har prøvd. Ikke spise den. Julenissen er rett rundt hjørnet. Ja visst, der har vi ham jo! En stjernespekket jul starter på søndag klokken 16:00. Bare på Nickelodeon.